Vi har tidligere sett på et eksempel med en venneflokk på 11, hvor mange søsken hver av dem har. Og da ble datamaterialet presentert på den måten her, at vi ser hvert enkelt resultat, og det er plassert i stigende rekkefølge. Og da fant vi at medianen er den midterste verdien. Altså medianen er to antall søsken. Men det er ikke alltid vi får presentert datamaterialet sånn. Noen ganger har de systematisert det i en frekvenstabell, sånn som vi ser med på her. Og nå skal vi se hvordan vi kan finne medianen ved hjelp av en frekvenstabell. Hvis ikke det står noe sum her, så kan det være greit å legge inn. Sånn at vi vet hvor mange datamaterialer vi har å jobbe med. Her vet vi at det er 11, men det er greit å ha det på. Så skal vi legge inn kumulativ frekvens. Sånn, så vi bryter tekst, så får vi det inn i samme ramme her. Kumulativ frekvens. Vi vet at den første linja alltid er det samme som frekvensen. Altså 2. Kumulativ frekvens for ett søsken, det blir da 2 pluss 3. Det kan vi skrive sånn. 2 pluss 3. Det er altså antallet hittil. Antallet som har ett søsken eller færre. Det er de 3 med ett søsken, og de med 0 søsken. 5 til sammen. Vi kan gjøre det litt på den tungvinte måten her, ved at vi legger inn på nytt hver gang. Kumulativ frekvens for 2 søsken, det er de 5 som hadde ett eller færre søsken, pluss de 3 som har 2 søsken, så 8. Eller vi kan dra det ned her, så gjør Excel det samme. Nå kan vi begynne å tenke på median. Som vi husker fra det forrige videoen, så fant vi at medianen var 2. Den var på det midterste dataresultatet, på det 6. Og vi vet at 11, altså halvparten av 11, det er 5,5. Da må medianen nås når vi har passert halvparten. Så du må passere 5,5. Her er vi på 5, så medianen må altså ligge her på 2 søsken. Men hvis dere synes det er litt vanskelig å tenke på medianen på den måten, så kan det være lettere hvis vi legger inn kumulativ relativ frekvens. Da vet vi at vi skal finne prosenten her. Hva slags prosentandel den kumulative frekvensen er av summen. Så da kumulativ frekvens delt på sum. Og hvis vi trykker F4 her, så låser vi sånn at vi alltid deler på summen 11, og det skal vi gjøre. Og da kan vi dra resultatet ned her. Hvis ikke dere får opp prosenten med en gang, så kan du bare trykke på prosent her oppe. Og her ser vi da at 50%, det kommer vi ikke til før vi kommer ned på her. 45% det er jo under 50, så medianen må ligge her på 2. Og det stemmer jo med det vi har funnet tidligere i eksempelet når datamaterialet var presentert på den måten her oppe. Det som også er viktig, er at du som oftest får presentert enten datamaterialet, sånn som her oppe, og da er det jo greit å finne det midterste, eller gjennomsnittet av de midterste 2 verdiene, for å finne medianen. Men får du en frekvenstabell som det her, så må du selv huske på at du skal legge inn kumulativ frekvens og kumulativ relativ frekvens for å finne medianen.